Her er bilen som lukten krasjet med i går. Så det er helt utrolig, jeg vet. Jeg tenkte han overlever noe sånt. Hva skjer det? Håret er til jorden. Men jorden skal den være seg opp fra den nye. Nå skal vi se om vi finner en hjort. Det ble påkjørt her i går. Er det lenge siden? 10 på 8. 10 på 8. Ja, det er 17 minus her i går. Ja. Men heldigvis er det mildt nå. Her har den gått ut på veien nå. Den veien. Ja, men det kan være andre bil. Jeg har brukt litt tid her nå. Her har han tatt seg en røyk, da. Ja, han måtte ha den for å ro nærme. Ja, jeg skjønner. Så slå ned med denne plasten, om det skjer noe. Ser du jeg springer her, ja? Den veien. Ja. Her er den gamle her. Det er jo plastikk hele veien her, Børge. Ingen gjort det, men... Børge, du har en mulighet her også. Her har det springet en gjort. Her er veien. Her er plastikk. Da var det to dyr da, for de har sprunget samtidig, og det er plastikk i sporet der også. Ja. Ja. Her er grunnen til at den ikke opp på den der. Her er det en lille delpa etter dyret. Ja, skjønner jeg. Det vet jeg. Ja, vi får sjekke ut dette her nå.
kjenner som alle fire fotene henger på her da. Subba litt her, for den var ganske lite små. Jeg kan ikke ha springet her. Nei, det var ikke. Det var mer sprangspor bort der, ja. Det er en kjøtt spor. Og mye mer sprik i det sporet bort der, altså. Ja, det er godt til at vi, før vi legger det, så har kulen selvsagt fast ringe langs veien, og så her er det tett. Nei, men det sporet går jo utover der. Utover? Utover gjør det. Ja. Gjør det. Men, nei, jeg skal ikke si noe. Nei, jeg vet jo ikke. Nei. Det skjønner jeg. Ikke. Vi prøver å få en liten tur ut her da. Ja. Har du satt på GPS? Hæ? Det er mye, mye hår her, Børge. Og det store går den veien? Nei, jeg mener det går den veien, ja. Yeah.
Ja. Her er den lugget. Hold. Her er den lugget. Og her lukter jeg gjerne gjort selv. Kjenner du lukta? Bunnslukta. Her ser du det ene. Ja. Her. Men nå er det ikke helt topp, nei. Det er jo 12 timer siden. Ja. Og nå er jeg tatt. Ja. Jeg kjenner jo lukta her. Går det mye her nå, eller? Hva var det oppe? Har han kommet i lag? Det er to dyrene her. Ja. Har han gjort. Nå må jeg jo være obs da. For nå er det to dyre ligninger. Nei. Ja. Ja. Her er det gamle sporbygget. Rav. Ja. Må vente. Kjenner jeg lukta? Skal du legge litt oppå meg, eller? Ja. Jeg skal bare gå rolig.
Har den ligget der? Ja. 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 Det nå lukter jeg her. Hør du? Nå lukter jeg her, Børge. Ja. Ta det med ro. Det lukta her. Ja. Det er inn litt da. Pass på, jeg er redd for å trampe om deg. Hæ? Ja, her er han skittig og pessa. Børge, vent. Det gikk et spor der også. Ta merke til plassen her. For her er spordeling. Merk det på GPS-en.
på ferske som han. Han vil dit. Herre sporet er stort, hvertfall, Børge. Det er jævlig stort det sporet opp her. Er det stort? Ja, men vi får stort på hunden. Jeg prøver å komme litt langer frem, Børge. Her bør det. Har den ligget der, eller? Nei, har jeg hoppet her? Jo. Jo, der har jeg hoppet. Den er stående til da. Det er ikke en liten hjort her, eller da?
Men her er bare én hjort. Ja. Så de har delt seg. Men, ja. Så vi får se om han har lagt seg ned nå. En eller annen plass ned. Ja, og så går det. Ja. Det er jo hår her også. Hadde jo lagt seg så mange ganger oppover. Men plutselig her går det ikke ennå. Her har det lugget. Men her ser jeg ikke noe blod.
Jeg er faktisk usikker. Jeg synes det andre sporet så større ut. Ja, jeg har fått en fag. At vi kunne bytte av bort her? Ja. Det var ett forstå, men dem vi har hatt på vei oppe her har vært langt. Ja. Og du kjente jo brunnslukta der vi gikk i sted. Her har ikke hengt på lufta. Men skal ta et markere et veipunkt her? Og så går vi tilbake. For det har lagt seg så mange ganger. Og her så det ut som en frisk liggegrop. Ja, den der, ja. Den du så på i sted her, ja. Legger jeg en ekk. Skal vi gå tilbake og legge litt lenger oppe her? Nei, bare ta det her. Så vet vi det at... Og så kan jeg gjøre at vi tar feil også, for alt jeg vet. Jeg har ikke 100% kontroll. Men husk på, han har gått oppover og oppover, og lagt seg. Og så fortsetter det andre sporet oppover, oppi det tette der. Gjør det. Vi har nå gått... En liten kilometer? Vi må legge til fra skadested, så må vi har gått 683 meter nå da, 780 meter omtrent. Jeg vil sjekke om vi finner liggeplasser og andre sporet. Ja. Det skjer ikke noen spor her. Ja. Har vi en snudd der, eller? Og gått oppover. Har den ligget, da?
Her har han ligget. Her har han ligget lenge. Her har han ligget lenge. Hæ? Selv om det er ikke lang tid jeg hadde kommet. Nei, nei. Å, herregud, her lukter jeg. Det er noe litt sånn rødt, ja. Men her har han jo... Han har ikke lugget her nettopp, nei. Hva skjer her da? Men det er noen skit der. Det er pesset bortom her da. Det er ikke noe blod i urinen der. Nei. Her lå det så lang enn det var her da. Tror vi at det her er rett. Se frem rett. Han? Det er noe blodaktig, det er et løv som ser ut som... Her borti? Ja, der ja. Enda 10 cm og opp mot treet her. Nei. Nei. Det er en løv der. Det er en stakk den jo. Lukt ned, ja, så kjenner jeg noe. Ikke utom her, altså. Men... Når han har lugget, han har lugget der lenge. Og han har jo ikke hatt noe... Han har jo ikke hatt noe vondt av å legge der. Han har kommet seg opp igjen. Der er sporene her. Vi kunne gå, vi gjør det på stapeløs når vi kommer opp oppe her. Jeg synes det lukter brunst det. Her er det vattnet vi har snakket om. Nå er den her. Sånn blir det jeg har tenkt på nå. Ser du det her? Ja, ja, se. Nå er den oppe her. Ja. Den er oppe her nå. Nå står jeg til, det er en sånn bedre. Går du 50 meter opp her? Ja.